Det har jo vært tradisjon for at vi lærere er de som skal vurdere, og vi skal være flinke til å vurdere. Men det som er bra er jo nå at det er elevene som skal på en måte øves i å vurdere seg selv. Og kunne klare å se seg selv utenifra og se på læringen sin, vurdere læringen sin. Hvordan er det dere jobber med det? Har du noen gode metoder? Ja, vi bruker jo, vi jobber mye med logg, og i den loggen så er det på en måte prosessbeskrivelse. Det er også refleksjoner rundt med hva som er, kan være vanskelig, hva som skal til for å, at eleven skal kunne nå videre i prosessen. Og det, jeg tenker det synliggjør for eleven veldig at eleven forstår det at det ikke er for meg som lærer at eleven skal gjøre oppgaven. For av og til så kan jeg komme til elever som sier at er det bra nok? Er det fint nok? Så det med at de, når de jobber med å bruke logg, så blir det synliggjort for dem. Hva som skjer i den prosessen. Ofte så er det jo også sånn at, at elevene sitter og jobber, og så jobber de seg litt bort fra oppgaven, ser jeg. At de finner, at de tar et ord fra oppgaveteksten, og så forsvinner de litt i sin egen prosess og glemmer litt veien. Så det jeg har sett da, er jo fint å ta at man stopper litt underveis, og at man bruker kanskje to, deler inn to og to elever og bruker hverandre som læringspartnere, og går gjennom oppgaveteksten kanskje et par ganger underveis i prosessen, og ser på, ok, har jeg forstått det? Hvordan forstår du dette her? Hvordan ligger jeg an selv? Hvordan ligger de andre an? Og kanskje bytte litt på de læringspartnerne også, sånn at man på en måte kaster litt ball med andre, og ser hvordan andre medelever forstår oppgaveteksten. For det er noe med den der, selve den oppgaveteksten som kan fort, ja, den blir liggende som en sånn fjern sak. Og også det med at elevene klarer å engasjere seg i hverandre. At man har sånn hverandre-vurdering, at de går sammen i grupper. Jeg har ofte sett det at i etterkant av oppgaver, at man kan, hvis de for eksempel deler inn en gruppe på 3 eller 4, og at de går rundt og kikker på 3 eller 4 andre elevers arbeid, og så tar de i bruk på en måte et vurderingsskjema med kjennetegn for læring, og går inn i andres oppgaver. Og at de på en måte blir, de blir sånn skjerpa når de ser på andre elevers arbeid, og så må de prate sammen om andre elevers arbeid. De må liksom skjerpe seg litt, og bruke hva er det disse ordene her egentlig betyr. Og at man får liksom, hjelper dem til å få liksom metaperspektiv på hva som faktisk foregår av læring her. Og at de da etterpå, når de prøver å vurdere seg selv, så ser de seg selv på en litt ny måte. Og det er jo viktig å bruke hverandre. Det er jo mye læring i det. Men det er også, tenker jeg, det med å disponere tid er veldig viktig. For det er jo den store utfordringen. Og jeg tenker, for å hjelpe eleven i egen prosess, det at eleven kan ha klare og tydelige mål som eleven skal kunne nå, og at da er det lettere også for eleven å kunne gjøre en, vurdere seg selv og sin prosess når det er veldig konkret i forhold til tid. Har du noen eksempler på sånne konkrete eksempler på, tenkte du på oppgaver som kanskje kan deles inn, at det er noen prosesser som kan deles opp? Ja, altså det er jo, jeg tenker jo, det er jo viktig for eksempel hvis man skulle legge det helt tydelig til rette. Så hvis du har en oppgave, du skal designe en stol, så kan du jo legge til rette for at du har et klart tidspunkt fra mandag de to første timene og torsdag de tre siste timene er de timene vi har disponibel til å lage skisse. Da vet eleven også konkret, det er det jeg har å gå på. Da må jeg planlegge det. Og da
kommer neste del av prosessen kan være uka etter i de samme tidsrommene. Og at man ser en sånn, at man har litt sånn prosessstopp underveis. Ja, og at elevene deler med seg hva de har gjort. Mm. Og så kan de andre komme med litt sånn tilbakemelding. Ja. Jeg vet det er mange som kaller det, hva er det for noe? Two stars and a wish. Mm. To positive tilbakemeldinger, ja. Og en ting som kan være bedre. Ja. Og det også fungerer jo veldig greit, dette med at elevene på en måte blir litt sånn tvunget til å gå inn i hverandres arbeider, ja. Og engasjere seg. Og det tror jeg også er viktig med det her med hvordan, altså det med konstruktiv tilbakemelding. Mm. Men også at man lærer seg hvordan man formidler det. Mm. For det kan formidles på feil måte og på rett måte. Mm. Og jeg tenker hvis man lærer elevene også å formidle sånne ting på rett måte, så er det gull verd. Mm. For da har de med seg noe i bagasjen videre. Og man klarer å få det litt mer nyansert enn hvis det er en elev som er kjempeflink til å tegne. Ikke sant? Ja. Og så er den tilbakemeldingen fra medelevene, og du er så flink til å tegne, det blir så bra. Men at man faktisk kan se hvorfor er det bra? Hva er det eleven løfte får fra. Til? Ja. Er det valørene som har fått til? Er det linjeføringen som er fin? Ikke sant? Man klarer å sette ord på noen sånne ting. Mm. At det ikke er lov å si at det var bra eller det var dårlig, men at man må komme med noen konkrete eksempler. Ha en grunn for det man sier. Da blir det litt tydeligere. Ja. Har du noen erfaring med det å bruke skjema i underveisvurdering? Det å bruke skjema er på en måte noen i kollegiet er veldig glad i å bruke det. Andre synes det er veldig tungvint, men jeg ser at fremfor alt så er det et godt, veldig godt verktøy. Mm. Ikke for seg selv på en måte. Altså, det er jo det er en sånn veksling mellom det å bruke skjema bare som noe sånn teori som man skal ta elevene med. Mm. Men jeg ser at det kan være et veldig godt verktøy i samtale med elevene. Mm. At man kanskje bruker det skjema, og med skjema så liksom den nedbrekkingen av kompetansemålene og kjennetegn på måloppnåelse, at man bruker det i samtale med elevene. Ja. Og det tenker jeg også er veldig viktig å bruke, ikke bare skjema som egenvurdering, men å bruke det i samtale. For jeg tror kanskje av og til at, at det kan bli litt overflødig for noen elever når de bare skal skrive. Men det blir veldig mye mer personlig for dem når de i en samtale med lærer kan på en måte komme med vurdering av sitt eget arbeid. Mm. Så en sånn, selvfølgelig ja takk begge deler. Men det er jo som du sier at det er mye arbeid. Det er mye arbeid, og så tror jeg det er kjempeviktig det å tenke at når man har fått til en sånn type en sånn skjema for en oppgave, at det ikke blir det samme hvert år, men man kan hele tiden tenke at det er et dynamisk verktøy som man kan utvikle hele tiden. Man kan hele tiden få det bedre og tydeligere. Mm. Samtidig som man må bruke det som et samtaleverktøy, tenker jeg. Minst en gang underveis i prosessen for elevene. Mm. At det ikke skal være en slags sluttskjema, men at det er et verktøy for underveisvurdering. At man, det er fremovermeldinger. Ja. Og at språket i skjemaet er lett å forstå for elevene. Mm. Og der tenker jeg at man gjør nye erfaringer hvert år. Ikke sant? Man snakker med elevene og ser, er det noe som er uklart her? Mm. Hva kan gjøres bedre? Mm. Det er elevene som er eksperter på eget språk. Og det er veldig viktig at de har på en måte den medbestemmelsen. Mm. For på hva er det vi skal, hva er det dere selv skal vurdere? Mm. Jamfør underveisvurdering, altså at man hele tiden lar de få komme med sine ideer og tanker. Og det å la elevene være med på å faktisk skrive kjennetegn på måloppnåelse, er også veldig ordentlig. Da blir de virkelig trukket med i egen læringsprosess. Ja. Og de forstår, man liksom får det tatt det helt ned på gulvet. Ja. Og at de bruker, at de læres på en måte opp til å bruke fagbegrepene. Mm. Og egentlig å påminne de det underveis, for da får de det under huden til slutt, og da er det lett å på en måte ha en sånn at prosessen med egenvurdering går litt av seg selv. Mm. At de blir vant til å gjøre det. Det blir naturlig. Det er noe de går inn i uten å på en måte få beskjed om at til torsdag. Mm. Og man må på en måte oversette fagterminologi til et eget språk som de klarer å forholde seg til, og at de skjønner alle elevene. Mm.